Jo da, vi har en ordning for nettopp det her, hvor vi kan betale for kontingent og klær. Det bare det at den ordningen krever at ridelæreren også avleverer et sånn skriftlig samtykke på at han med, som signatur, dato og sted. Men det ikke bare ringe og spørre? Jo. Eller nei, det ikke bare å gjøre. Jeg har ikke telefonnummer hans tilgjengelig nå, og det det helt sikkert ikke særlig lett å få. Jeg kjenner jo ikke ham, og han kjenner jo ikke meg, og han helt sikkert ikke særlig interessert i deg. Han sikkert en travelt opptatt mann, der han galopperer omkring kjekk og stram. Tenk hvis han skulle ta telefon, og ikke legge på for han har hørt leksjon. Om hester og ridning og støtte, og jeg gjør alt for å kjempe for deg. Og tenk hvis han da sier nei. Det vil jo bli veldig pinlig for meg.